Hey! Det følger på oss litt! Ser du Natalie? Ah, wow! Ser du Natalie? Er det noen Natalie her? Ja, jeg visste satt der, skjønner du! Hey, vær så god! Vær så god! Jo, takk! Nå skal den egentlig være nede, da. Den var tung! Så den, hæ? Den skal ned. Slutt! Det står glasser og sånt knusbart! Ja, da er vi igjen på Flylight, fordi at nå er det jo sånn at det er jo nytt år! Nye muligheter, ikke sant, Elvrit? Så er det jo rett rundt hjulene, så er det den der kurset Vinterkamp! Hva skulle du gjøre da? Du skulle gi en tommel opp! Så går du... Ja, nei! Det var en dement, og nå man kan snart være med på det dementkoret! På NRK! Wow! Hallo! Hva er det dere på da? Nå er det jo snart den der kampen! Ja, det er sant. Vinterkampen! Vinterkampen er snart. Ja. Bare tenk på den der hvor det skal være, i Langesund! Ja. Ja, vinterkampen. På badehotellet? Badehotellet, ja. Ja. Er det sånn, hvis vi kan være med som crew, får vi da lov til å bade litt? Ja, det er klart dere får lov til å bade. Det er fritid og bademuligheter der, vet du. Ja. Jeg har sett han bade på Splash Camp og jeg, ja, så det... Ja. Ja. En litt lei historie. Han glemte jo badebuksa si. Ja. I en pose. Så har han ikke tatt ut den. Den fant vi først i går. Ikke så, han må bare strikke den igjen. Ja, det er ikke noe særlig. Nei, så det... Kanskje han kan få det. Ja. Badebuksa. Så går vi. Men det er bra, Jørgen! Yes, vi snakkes! Ja, det blir bra! Jeg synes at det passer greit, det er Fritz, er det ikke det da? Kom igjen! Vi møter i hvert fall opp, vi, Fritz! Er det ikke det da? På Langesund badehotell! 17. til 19. februar! Det blir bra! Må du få kjøpt en badebokse først, Fritz, fordi at du kan ikke bade naken der, det blir politi, og det orker jeg ikke på nytt. Jeg så du hadde en tomflaske her. Jeg har to stykker for kris. De kan jeg få lov til å ta med. Ja, det er bare å ta, vet du. Rett i sparkassa den. Ja, det er godt.